Noen ganger er det lettere å si ja enn å si nei. Lettere å gjøre enn å ikke gjøre. Vi som jobber i helsetjenesten er handlingsorienterte. Vi ønsker å hjelpe. Noen ganger kan den beste hjelpen være å ikke gjøre. Vi kan ta oss tid til å tenke over om undersøkelsen eller prøvesvaret vil endre våre planer eller ikke. Om den planlagte behandlingen faktisk vil hjelpe i den situasjonen pasienten befinner seg i, for eksempel helt mot slutten av livet. Og ta pasientene med i disse avgjørelsene, der det er mulig, slik at vi gjør det som er best for dem i den aktuelle situasjonen. Og ikke nødvendigvis mest, eller alt som er mulig.